Yes, da det ikke søndag. Nei, vet du hva? Jeg skulle til å lage det vi skal ha på søndagen, og så der skal jeg bruke majones. Så jeg tar og lager majonesen nå, og lager det til en sånn frittstående liten greie, så vi kan referere til den hver gang vi bruker majones. Så slipper vi å ha det med i hver video, for det blir for enkelt, liksom. Og så tar det så ekstra tid. Ok, da begynner vi. Det jeg trenger, det er... Ja, skal vi gå gjennom kjapt hva jeg trenger, bare sånn at vi vet det. Jeg trenger cayennepepper. Ja, jeg vet, litt spesielt. Vi snakker om det etterpå. Dijon-sennep, sitron, hvitvinseddik, Worcestershire-sauce og en eller annen form for olje som er neutral. Her bruker jeg rapsolje. Jeg vet noen bruker solsikkeolje. Til og med noen bruker olivenolje, men det synes ikke er noe godt. Da blir det litt sånn smak. Liten sånn en, og så trenger jeg en sinna sånn en. Sånn, en sånn en. Håper det gikk bra. Det hører vi når vi starter den igjen. Sånn. En stavmikser, med andre ord. Det går med begge typer bladene, men jeg bruker det bladet som ser sånn ut, som har sånn luft, som på en måte skyter luft inn i det. Men begge deler funker. Sånn, og så er det ikke lov å pelle på den med strøm i, bare sånn at vi vet det. Men da setter jeg strømmen i, så da må jeg huske på det nå. Lener jeg meg over her. 1, 2, 3, høyre. Å ja, og vi trenger selvfølgelig... Se her. Skal vi bare lage sånn enkel video, ja. Vi bare rør og kødder og rør alt sammen. Sånn. Og så egg. Yes, da er vi klare. Da begynner vi. Da begynner jeg. Så skulle jeg hatt en kniv også nå, da. Sånn. Jeg trenger en halv sitron. Og det her er sånn jeg lager den, og jeg vet det er mange måter å lage majones på. Sånn. Drar jeg den bare oppi der, en halv en. Jeg har garantert at det kommer stein, så jeg gjør sånn. Så der. Og her er alt på slump, så det kommer ikke til å stå noe oppskrift med mengder under, det kommer bare til å stå ingrediensene under. En skvett. Alt i den oppskriften her er en skvett, og jeg vet vi har laget den majonesen her flere ganger før. Nå tenkte jeg at jeg lager den som en sånn frittstående, 4 dasher med den. Litt cayennepepper, bare så den biter litt grann. Det er også veldig godt i bearnaisesausen, men bare... Noe sånt, den skal ikke bite, den skal bare være noe der som er sånn spennende. Dijon-sennep. Ja, der kan vi si en liten spiseskje, vil jeg sagt. Og her er det jo veldig klassisk, ikke sant? Hvis det er noe som biter i denne her, så er det jo Dijon-sennepen. Så jo mer Dijon-sennep, jo mer liksom hard smak. Og så et egg. Tenk om jeg hadde salt nå, da. Det har vært kjempefint. Og her har vi et godt eksempel på det jeg snakker om. Når vi bruker rå egg, nå holdt jeg på å ta et uten å vaske det. For det var det faktisk fjær på. Så jeg bare gir det bare kort kylling, litt lunka vann, og så kaldt vann etterpå. Sånn. Oppsann. Sånn. Og så trenger vi olje. Salt. Hvor mye salt? Det her er jo også veldig... Det går også an å salte etterpå. Men 2 litt sånn små klyper er som regel bra. Så nå lager vi jo basen til det. Kun base. Så denne kan smaksettes med hva som helst. Ikke sant? Så nå får vi bare en majonesbase. Og den kan da, for eksempel hvis du kjører ketchup inn, og hvis du kjører litt ketchup og sånn der syltagurklake,
I stedet for hvitvinseddiken, så vil du få en veldig sånn god hamburgerdressing. Det som litt sånn counterintuitivt, jo mer olje du har I, jo tykkere blir majonesen. Sikkert et visst punkt da hvor den begynner å bli tynn her igjen, men... Så jeg lager alt sammen I på en gang, og så starter jeg den I bånd, og så drar vi den sakte oppover, og da ser du det tykner ganske kjapt det. Og det smaker majones. Tror du det Og så... Ja, det kan jeg ta etterpå. Sånn. Og så skal jeg prøve å få det over på den. Det spennende. For den ble veldig tjukk, men det veldig deilig når majonesen litt sånn tykk I kanten. Du klare? Skal vi se hvor tynn... Nesten da. For den jo ikke noe seig, mener jeg. Det ikke noe olje til det her. Jeg holder pusten, det andre som... holder pusten. Men det her kjempeenkelt. Jeg vet ikke... Vi pleier ikke å ha den så lenge I kjøleskapet, så jeg litt sånn usikker på hvor lenge han holder, men det jo som alt annet her I verden da. Nå det jo rått egg oppi her, som I utgangspunktet da... Det litt eddik og litt sånn drit oppi, liksom. Men jeg ville nok ikke haft den mer enn 4-5 dager, tror jeg. Vi liksom begynner å nærme oss kanten, vil jeg tro. Sånn. Men utover det så blir det jo spist opp. Jeg får ikke laget noe mindre, for det liksom ett egg. Så skulle det vært mindre enn det, liksom, så vi begynner å rote med et halvt egg, og da vi liksom like langt, kjenner jeg. Så det her holder lenge, det godt. Funker sikkert på saltpølsa, på leverposteien og alt sånt noe. Sånn. Og så tar jeg den bare på en sånn behold her. Så vi tester den. Og den nydelig, sånn som den der. Så da vet dere det. Da har dere den muligheten, og jeg kommer til å referere til den videoen her hver gang jeg lager majones eller bruker majones. Nice! Da det majones, Hegge!